Sigurd, deg har vi sett før. Ja, jeg har jo vært med på mye rart, så det kan jo hende det. Veldig vittig, han produsenten deres. Den vitsen der vil dere kanskje forstå etterpå. Ikke det at det er noe morsommere da, men bytt, bytt. Au! Grunnen til at Sigurd er her i dag, er at han skal hjelpe oss med å spille Ida et puss. Akkurat nå er Ida ute og lager reportasje til programmet som kommer om to uker. Og det skal handle om å gå til optikeren for å sjekke synet sitt. Men det er ikke bare det som skal skje. Nei, men det andre som skal skje, det vet ikke Ida noe om. Som det, ja. Og så opp på det andre øyet. Supert! Så se på nederst linjen borte nå. Ja. Robert skal lure Ida til å tro at hun har ultrasyn, og at hun kan se mye, mye bedre enn andre mennesker. Det er sett, er det, ja. Ja. Det er sett, ja. Ja, for det der, det er så bra som jeg aldri har hatt noen som har sett før, faktisk. De aller, aller fleste, de kommer bare til den øverste linjen. Det her må jeg teste ut litt av det mer. Er det en R den første der? Ja. I studio sitter Sigurd og skal være en militærlege som vil bruke Idas spesielle evne på et hemmelig og farlig oppdrag i Russland. Ja, det stemmer det. Og en T. Yes, det har jeg aldri opplevd før, faktisk. Jeg synes det var rart. Jeg faktisk, når jeg studerte, så leste jeg om det at det var noen som hadde sånn helt utrolig godt syn, som det sto at det var ultrasyn. Jeg skal faktisk gjøre en ting, for at jeg har en kamerat som er veldig opptatt av folk som har sånn spesielt syn som det du har. Hallo, Forsvarets overkommando. Ja, jeg skulle veldig gjerne pratet med doktor major Arne Karlsen. Er han der? Hei du, optiker Robert Werngård her. Du husker det vi leste om når vi studerte dette her med det som var kalt ultrasyn. Jeg har faktisk en jente her sånn nå som ser utrolig, og jeg lurer på faktisk om du skal ta en liten prat med henne. Lite øyeblikk skal du få henne her. Lite øyeblikk. Her er Arne Karlsen heter han. Hallo? Ja, det er Arne Karlsen her, Forsvarets forskningsinstitutt. Ja, hei. Du, vent et lite øyeblikk bare, jeg skal bare lukke vinduet her. Kan noen lukke det der i vinduet? Kan noen lukke vinduet? Jeg har en skyteøvelse, skjønner du. Ja. Det er jo helt fantastisk. Du vet at du kan være en medisinsk sensasjon? Nei. Dette her, altså jeg hadde ikke trodd jeg skulle oppleve dette her i livet mitt i det hele tatt. Medisinsk sensasjon? Fordi det synet ditt er jo helt, jeg har aldri vært borte nå, det er helt praktfullt. Du, jeg kommer til å stille deg en del spørsmål nå, Ida. Ja. Og dette her må bli mellom oss. Altså. Du må ikke si det til noen, i hvert fall før du får beskjed av meg. Ja, det er greit. Er du norsk statsborger? Jeg er norsk statsborger. Er du redd for å kjøre heis? Nei. Så lenge ikke heisen rister. Ja, nei, det er du ikke noe redd for. Nei. Trange rom. Nei, jeg har ikke noe problem med det. Nei. Er du redd for mus og rotter? Nei. Er du redd for kalde bad? Kalde bad? Ja. Altså... Å bade i kaldt vann? I et badekar? Hvor badet ikke er større enn 3 meter. Større enn 3 meter. Passet ditt, Ida, er det gyldig ennå? Det er gyldig ennå. Hvor lenge kan du være fra foreldrene dine før du synes det er litt guffent? Altså, kan du godt være borte et år? Fordi... Et år? Ja. Hvor nært forhold har du til foreldrene dine? Jeg har et veldig nært forhold til foreldrene mine. Det har jeg. Men et år uten å se dem i det hele tatt? Ja. For det kan være godt betalt dette. Jeg tror vi kan matche det du har i dag, altså. Ja, jeg skal fortelle litt mer hva det går ut på etter hvert, fordi jeg er helt stum. Ja, fordi jeg hadde ikke trodd dette var mulig. Ditt kjennskap til våpen, Ida, hva er det? Nei, jeg skyter ikke. Det har jeg aldri gjort. Du har aldri skutt? Ikke våpen. Det har jeg ikke brukt før. Hvis jeg sier Kalashnikov, hva sier du da? Kalashnikov? Ja. Russisk president. Ja. Det er nesten altså et russisk våpen. Om russiske presidenter har brukt det, det vet jeg ikke. Men det er i hvert fall noe som kan bli brukt, altså. Pleier du ofte å gå med øynene lukket når du går inn i heis? Nei, jeg gjør egentlig ikke det. Ida, ja. Det vi kommer til å gjøre nå, det virker, du synes disse spørsmålene virker rare? Jeg synes de virker veldig rare. Jeg begynner å lure på om dette er noe tull. Du gjør det? Ja. Ja. Du? Har du lyst til å prate med noen kollegaer av meg her, som kanskje kan bekrefte at det ikke er tull? Ja, kanskje det. Det er Oberst Planke og Oberst Andersen. Vent litt grann. Hei, Ida. Hallo? Hei. Hei. Vet du hvem det er? Er det Anja? Det er jeg. Nei!
Hei! Hvordan har du det nå, da? Jeg har det kjempebra. Hvor er du nå? Jeg er i studio. Nei. Vi hører deg alle sammen her. Nei. Jo. Hvordan følte du deg, da? Det var ikke gøy, altså. Nå sitter han her og sier at dette er fantastisk og sånn, og så sitter jeg her og oi. Unnskyld meg her. Hvor er du nå? I studio? Ja, vi sitter i sofaen. Ja, ja. Men da får dere ha det gøy i studio. Ja, ja. Så får vi se hvordan det blir for dere når jeg kommer til studio neste gang. Nå må vi avslutte. Ja, jeg jo. Ok. Ha det bra. Ha det. Traff du noen kjente? Yes! Vi tok henne. Vi gikk på med en gang. Herlig.